gay. Aha. Det är inte ens inne på nu. Ja. Fan, han har inte vapen! Nej! Okej, så jag har suttit upp en banne i den här hela grejen. Så try, come on! Det är bara upp till 10 kills, så... Hey, Chris! Chris, ikke med! Det merska løypa. Og prøv å ikke møs... Fan eller Christian! Ja, jo. Og kjør første person, Christian. Det er mye kulere. Hva faen? Jeg synes det er veldig noe som er det. Veldig med alt. Nei da. Jeg vet ikke om jeg har nesten hengen. Åh, det er veldig sinne heng. Åh, faen. Chris. Faen. Se, du nødde rygg. Jeg har lyst til å henge den oppe. Christian jackknife heng. Se, Christian ikke vant litt sikk. Ja, men jeg tenkte. Christian er bergningsbil. Klar, ikke opp. Der får du ta en kris for at du får den lille busen som du kjenner på. Jeg sputter bare dirt i ansiktet på nå. Jeg vet ikke om jeg har hengeren min, eller? Christian, sjekk om jeg har hengeren. Hæ? Har jeg hengeren, eller? Har du hengeren? Ja, da, da. Christian har ikke hengeren. Vent på meg! Jeg kan ikke stoppe, for jeg har meg ikke fart igjen. Ja, det er sant. Nå, der er en plass med masse galning. God dag. Nå kjører en trailer. Hvordan får han klare det? Tror han Christian dytter. Nei, Christian dytter ikke. Ah. Går 100% på egen måte. Om faen å kjenne ned. Prøv ikke møst noe. Jeg skulle lage banen opp med en chili, men jeg tenkte at vi kommer selv opp der. I stedet så gikk vi helt Ice Road Truckers. Yeah, Dirt Road Truckers. Åh, fuck. Christian, personen uten henger og kjørte helt ut for. Oi, hei, hva er du? Å, faen. Jeg mødler farten. Yes. Å, faen. Christian! Det blir kult. Det er klart. Det er til og med jeg treffer en kant som møste. Det er første person. Ja, det er fordi at du tar ikke å skjønne på riktig første person. Det er jo litt av skjermen. Altså, første personen skjermen. Christian datt ut av kartene mitt. Å faen. Å nei. Kjenne! Ok, hold deg i ro, jeg må gjøre det ut. Don't dare fucking move, for jeg får fullt deg, rygg! Eller jeg kan kjøre videre. Oh my god, buddy. Å fuck! Nei, helt rett. Jeg vet ikke. Åh, nå mister du tingen. Jeg tror jeg har det en gang. Ja, jeg har det. Åh, god. Skal vi ned her, eller skal du? Vi skal ned. Vi skal inn jo ned. Åh, faen. Peter. Åh. Jeg hadde jackknife, faen. Jeg får ikke til å brems! Ice Road Truckers! Dutch World Truckers! Jeg må stå en Christian. Han er død. Jeg kjører en glede på det, ja. Ah ja. Vi er med at vi oppkjøper de skal. Nei, jeg er med. Ah.
Hvordan har det? Sånn. Du kanskje blir snart en gamle folk du liker. Ja, men det ikke folk der. Du roper igjen. Nei, ja, faktisk. Hvor er du? Det skal være en sveng før jeg kommer opp dit. Ja, skjønt. Klapp høyre sveng. Fuck veien. Jeg har dødd. Hvor er det til helikopter som finnes? Du har sett på banen 2. Ja, så kunne jeg filme over veien til bare altså kamer. Åh, faen! Åh, veien! Åh, veien! Åh, nei, jeg hopper ut. Jeg vil nikke akkurat oppi korset. Jeg har lyst til å se over kanten, men kanskje. Bare gå i tredje på sånn. Ja. Får den. Klarer faen meg opp igjen. Får den ut derifra, så er det faen meg god. Ah, du klarer det faen meg. Ingen er bedre sjåfør enn meg, Pelle. Du har alles. Du har Collector's Edition Ice Road Truckers. Ja da. Å, faen. Faen meg mulig å bremse meg der. Jeg traff noe! Tilbake her nå. Jeg er rett her nå. Ja. Yes. Ok. Ikke sånn i retten. Jeg lev. Det var sånn, vi kommer til å ende opp på veien der vi startet. Du bare kjørte ut før. Hvis du ennå har den. Så gjør jeg det. Hvis du ennå har den jævla hengeren din. Åh, oh, fuck! Ah! Nei, den flippet også, jeg fikk ikke. I won't give up my cargo. Never! Flipp den opp på igjen! Kjør i siden av hengeren og flipp den tilbake. Ikke sånn! Nei! Fuck. Åh, hei, Chris. En limo? Ja, det står masse. Vi kan ta noen andre biler. Det står masse der bak.